alle normale organisasjoner tar seg av dyr på et senter hvor det godt og varmt. Dere lar hjemløse dyr være hjemløse. Skam dere! Dette bare en av mange kommentarer dyrebeskyttelsen på Haugalandet har fått på Facebook-siden sin den siste tida. Selv det at de tar seg tid til å administrere og luke ut innlegg som inneholder personangrep, har blitt kritisert. Folk kaster seg på og skriver veldig ufine ting. For eksempel, vi jobber ikke fort nok, vi reagerer ikke på den måten, eller vi løser ikke saken sånn som de ønsker at vi skal løse den. Det er jo ikke hyggelig. Hva er det folk skriver? Altså, de ønsker jo, ofte begynner det nok ut i at de ikke helt forstår hvordan vi må jobbe, for vi har jo regler å forholde oss til, vi kan ikke bare gå og hente inn folk sine private dyr, der er prosedyrer. Er det snakk om mislighold, så må dette meldes inn til Mattilsynet, der er en saksgang, sant? Altså, som eier til et dyr, så har du orettigheter. Så selv om vi jobber for dyr sitt velferd, så kan vi rett og slett ikke gjøre sånn som vi vil. Vi tar tak i saker, men vi jobber bak i kulissene gjerne, sant? Og folk ser ikke dette, så da henger de seg på, og så legger de ut ufine kommentarer. Og det er gjerne veldig mange som trykker like på disse stygge kommentarene, og det synes jeg er like gale egentlig som å skrive det, er å trykke like på noe som ikke burde vært skrevet i det hele tatt. Ser dere for kritikk for at dere har admin og må godkjenne innlegg? Ja. Ja, hadde folk kunne oppført seg fint, og vi hadde levd i Kardemommeby, så skulle vi tatt vekk den godkjenningen. Men dessverre så er det sånn at i dag så får du ikke lagt inn et innlegg noen plass. Du får ikke selt sykkelen din uten at admin på en gruppe må godkjenne det. Det er fordi at folk skjønner ikke hva som passer seg og ikke. Vi må rett og slett slette innlegg der folk tar bilder av huset til naboen og henger ut med navn, rykte. Folk som vil gi vekk sine egne kattunger på en side der vi fortvilt prøver å finne hjem til hundrevis av dyr hvert år. Der er det ikke enda på hva løgne innlegg som vi faktisk må slette. For kanskje for å henge ut folk på våre sider, så vi er rett og slett nødt til å sile det. Ifølge loven har alle som oppdager et dyr i nød plikt til å hjelpe. Uansett så har alle hjelpeplikt. Jeg har ikke noe mer hjelpeplikt enn deg, Karen. Så i stedet for å bruke tid på å ta bilder av dyret og sende det til oss og klage på at vi ikke legger det ut eller springer fort nok, så kan du jo faktisk pitle det opp selv og levere det inn til dyrelegen helt gratis på nødhjelp. Eller du kan ta det med deg hjem hvis du vil. Alle vi som sitter og jobber med dette er frivillige. Vi har jobber, jeg har to jobber pluss et barn. Altså, vi har andre fullt å gjøre, og så gjør vi dette utenom, fordi vi er engasjert i dyrevelferd. Her er det et innlegg som slutter med skam dere. Ja, kan du tenke deg at jeg burde skamme meg? Jeg vil gjerne si skam dere tilbake oss, fordi at her bruker vi utallige timer på så mange saker. Altså, bare i år så har vi omplassert 170 katter. Vi har funnet hjem til 170 katter. Alle disse 170 katterne skal ha ett besøk til dyrelegen, kanskje to eller tre hvis de er syke. Det snakker om mange hundre rekvisisjoner til dyrelegen. Det snakker om kjøring, det snakker om henting. Det snakker om Finn-annonser, Facebook-annonser. Altså, vi er overalt. Vi har 75 fosterhjem som skal administrere, som skal ha hjelp, som skal ha mat og medisiner. Jeg mener, hvis ikke vi administrerer, så varer vi jo ikke to dager i det hele tatt. Så i stedet for å klage på hva vi gjør og ikke gjør, for alternativet er jo at det ikke er dyrebeskyttelse, så kan du melde deg inn, du kan bli støttemedlem, du kan få være med som hjelper, du kan få gjøre noe hva som helst. Men jeg ser jo at ofte de som skriker høyest, de er hverken medlemmer, de har ikke grasrotandelen sin på oss, de ønsker ikke å være med og hjelpe og løfte en finger annet enn å sitte i sofaen sin og klage på andre som jobber rumpa av seg for dyrevelferd. Det synes ikke jeg noe om. Så synes jeg de bør skamme seg.